Det kombinert DNA og C14-analyse. For å vite både om det mann eller dame, og hvor gammelt det. Mann, nordisk, død omkring årtusen. Hæ? Så rart. Fikk du med det kirkeranet i Oslo? Ja. Det eneste de stjal var et eller annet skjelettbein for Olav den Hellige. Skal se om jeg finner et bilde. Ja. Hæ? Det ser jo helt likt ut som vårt bein. Den har et merke. Tull i lir. Sjekk beinet vårt. Så rart. Kanskje vi har det andre beinet til Olav?